Nyliberalismen, og vi skal også se på ungdomsopprøret, og som fortsatt for så vidt er der. Vi skal se på utviklingen i norsk historie i etterkrigstida, hvor vi går fra på en måte fokusere på fellesskap og mer sånn kollektive løsninger til å bli en forbruker, som vi for så vidt er i dag. Og da må vi se litt på dette kompetansemålet, vurdere hvordan mennesker har forholdt seg til naturen, forvaltet og brukt ressurser og bruke historiske perspektiver i samtale om bærekraftige løsninger. Men vi må også snakke om velferdsutviklingen på 1900-tallet og vurdere hvilke konsekvenser det har fått for våre liv. Forbrukersamfunnet, det er vi kanskje kjent med i dag, men når vi skriver de første 10 årene etter 2. verdenskrig, så er det svært lite som minner om det vi kjenner i dag som forbrukersamfunnet. Det vareutvalg man hadde var svært begrenset og for så vidt regulert. Og stort sett så handlet det om norske råvarer på et hvert middagsbord da. Og tilgjengeligheten på det vi har i dag, på ulike varer og tjenester, det var svært begrenset. Det var satsing på boligbygging, som det bildet viser. Det er da drabantbyen på Lambertseter. Og det handlet da om på en måte å gjøre folk i stand til å stifte familie og bo moderne. Så fikk alt det andre komme etterpå. Og dette er jo basert på denne blandingsøkonomien som måtte være veldig fremtredende. Det er en sterk stat som måtte styrer landet. Først gjenreisning, og så skape ting og dele ting. Og det er fellesskapet som gjelder for så vidt i denne politikken. Men rundt 1960 så ser vi de første tegnene på det vi kan på sett og vis kalle tidsskille i denne tankegangen. Og nå kommer forbrukersamfunnet kanskje mer fremtredende. Nå er alle sånne type rasjoneringstiltak som var helt nødvendige da, for å fordele det lille man hadde, det opphevet. Og nå kommer for eksempel supermarkeder, og gjerne da, tilknyttet til sånne drabantbyer. Altså det var på en måte sentrum for handelen da, i den drabantbyen. Eller nye, mer moderne produkter altså, som kom forstått hjemme til gode, da, altså ulike elektroniske varer. På 60-tallet så begynner for så vidt tiltagende opprør blant ungdom og for så vidt også andre mot dette litt sånn planmessige samfunnet som da har vært skapt og har for så vidt skapt vekst og velstand og fordeling og gode materielle goder. Men når disse etterkrigsgenerasjonen blir ungdommer, også inspirert av ting utenfor Norge, så får vi da på en måte en del ungdomsopprør. På den ene side så er det altså det vi på en måte kjenner litt til, da, det vi kaller 68-generasjonen, og for så vidt inspirert fra USA og andre deler av Europa. Altså en ungdom som egentlig føler at dette systemet som man er en del av da, er for stramt og planmessig og hindrer på en måte mer kreativ utfoldelse. Da. Så det er, det er en kamp mot da, foreldregenerasjonen og kan si det de ser på som autoriteter i samfunnet. Men det handler også om kvinner, som denne amerikanske plakaten sier. Altså vi får en ny variant, en feministisk ideologi,
som utfordrer da det som generasjonen før, da, og den tradisjonelle kvinnerollen, eller husmorrollen, som var veldig fremtredende. Og med, kan si, mer tilgang til utdanning og økende utdanning, spesielt blant kvinner, og også diskusjoner om ja, seksualliv og samliv og alt rundt det, og for så vidt også kvinners adgang til arbeidslivet og eventuelt hva kvinner skulle gjøre, og om ikke annet de da skulle kunne velge yrker slik det passet dem, og ut fra hvilke evner de hadde. Og dette er jo for så vidt en pågående kamp som foregår enda. Men i første omgang så får vi endring i lovverket. For eksempel likestillingsloven i 1978, som hindrer på en måte ja, institusjoner og arbeidsgivere, liksom, at det skal ikke stoppe kjønn når det gjelder arbeid og en del andre ting også. Og det samme gjelder kan si, kampen for selvbestemt abort, som er en sånn, kan si, en viktig kvinnesak, som frigjør kvinnene, kan si, på alle områder i samfunnet. Det generelle ungdomsopprøret, det er jo for så vidt mangfoldig. Her er eksempler på det venstre, da. Det er jo fra Woodstock i USA, og det kommer jo opp, kan si, lignende festivaler også i Norge. Det å på en måte kle seg annerledes, altså bryte med de normene som var, det var på en måte en del av opprøret. Men også politisk, du får jo for eksempel en ny revolusjonær, et nytt revolusjonært parti, altså forent i Klassekampen, da, og da med et sånt marxist-leninistisk perspektiv, som engasjerte seg sterkt i kampen mot Vietnam, men også støtte til kommunistiske regimer som i hvert fall i ettertid har vist seg å være svært totalitære. Kanskje det viktigste opprøret, eller for så vidt fokuset på, da, det er jo pågår ennå, og det er jo miljøsaken. Og det er klart, denne veksten som ble skapt i Norge, og for så vidt i resten av verden, altså, det var jo til det gode, altså materielt sett. Men etter hvert så ser man jo at denne veksten har en del både farlige og ødeleggende konsekvenser. Snakker om forurensning, altså oppmerksomhet rundt forurensning. Det er ikke bare å slippe ut og utslipp av gasser, altså, men også ødeleggelse av livsgrunnlaget for både dyr og mennesker. Og i realiteten så er det litt sånn todelt dette her, fordi at tanken da, 50-60 og litt på 70-tallet, og litt sånn i samfunnet, er at veksten, det er det vi vil ha. Og da kan man se på liksom at det er fabrikkrøyk ut av pipene, da, er jo bare et eksempel på at nå går det fremover, og nå får vi mer velstand og vekst. Og husk på det at store deler av det norske samfunnet, så kom det alle til gode på et eller annet vis. Alle ble på en måte løftet i flokk. Men på den andre side så begynte noen å ta til orde for at dette er en miljøkrise, og at den enorme, kan si, veksten skapte også en overflod som bare kom i landene til gode, da. Og at dette her handlet jo også om en krise, da, som rammet gjerne de fattige i andre deler av verden. Og da får vi på en måte en del sånne aksjoner. For eksempel så har vi da noe som heter Mardøla-aksjonen i 1970, hvor både, kan si, en del lokale aktivister, men også en type sånn økofilosofer og mer intellektuelle, gikk til kamp, altså, mot da kraftutbygging og generelle inngrep i naturen.
Og på 80-tallet så var jo denne Alta-aksjonen handla jo også om å legge Alta-elva i rør for å sikre strømforsyning da, til nordområdene. Og der aksjonerte på en måte samene fordi det gjorde inngrep i deres beiteområder. Sammen med kan si, venstre-radikale og mer sånne økoaktivister og miljøvernforkjempere. Og det er jo liksom dette som danner grunnlag for miljøsaken i vår tid, da. Og det gav resultater på kort sikt, da. For eksempel så er Norge det første landet i verden som får et miljøverndepartement. Så da blir det fokus på miljøvern. Det skjer da både vern av naturområder og måte at man setter av områder i Norge som er da nasjonalparker, som ikke skal røres. Og som en sånn konsekvens for så vidt for Norge, da. Og den Alta-aksjonen er jo på en måte en del av en rekke sånne, kan si, aksjoner rundt omkring i verden. Så får man via gjennom FN da, en lov som på en måte inngår i menneskerettigheter, da, og det vi kaller vern om urfolks rettigheter. Og det gjelder jo for eksempel samene i Norge. Og dette må da, når Norge aksepterer det, så må vi det da på en måte innlemme det i sitt lovverk, da. Samtidig med miljøsaken så kommer det opp det vi kaller nyliberale tanker i økonomien. Det handler om at kan si, etterkrigstida, altså fram til 70-tallet, så har staten vært en veldig sentral aktør kan si, i næringsliv og i kan si, alle beslutninger. Mens det kommer opp nå kan si, en alternativ økonomisk tenkning. Og det her skyldes jo at kan si, den økende verdenshandelen, altså globaliseringa, det at både kapital, arbeidskraft, varer og tjenester blir på en måte ja, fordeler seg, sånn som utvikling av EF og EU, men det handler også om økende handel mellom land. Og det å flytte for så vidt også produksjon av varer ut av landet. Og i det så kommer det på en måte en sånn bevegelse som vi kaller nyliberalismen, som på en måte utfordrer da dette norske blandingsøkonomiske systemet en gang på 70-tallet. Og kan si en av de viktige økonomene bak dette er en som heter Milton Friedman. Han sier noe sånn som at en enkelt stat skulle kunne styre sin økonomi, var nærmest en illusjon å regne blant nyliberale tenkere. Altså med en økende handel så er det umulig for et land å både styre økonomien, sånn som det har vært gjort til nå da, i etterkrigstiden. Og selve den motkonjunkturpolitikken, altså forsøke å begrense topper eller regulere toppen i markedet og bunnivået, det mener disse da, er til hinder for det frie markedet og må vekk. Og da er det liksom mer markedsøkonomi og en svakere stat som er hovedintensjonen. Og det samme er alltid også sånn type monopoler. Altså NRK, Televerket, altså institusjoner som hadde kan si, enerett på tjenester. Dette skulle på en måte konkurranseutsettes. Og det handlet også om at alle statlige bedrifter de kunne privatiseres eller delprivatiseres. Og med skattelette så skulle man da på en måte oppfordre til handel, og handelen skulle bli friere. Og da måtte man også legge vekk alt lovverk som på en måte begrenset den frie flyten, da.
Nå skal vi se på nyliberalismen i praksis. Og nå er det sånn at disse ideene er jo ikke spesielt norske, men den når på en måte Norge etter hvert og får politisk oppslutning. I USA så er jo Ronald Reagan på en måte eksempelet på hva si, ny økonomisk politikk i USA. Dere ser Reagan til venstre her med da den britiske ministeren eller statsministeren da, på 80-tallet, Margaret Thatcher. Og her handler det om hva si, nyliberalisme, altså skattelettelser for å øke det private forbruket i den hensikt å skape ny økonomisk vekst. På den annen side så er det kutt i sosiale støtteordninger. Offentlige tjenester, ifølge Reagan, skulle da privatiseres eller konkurreres med private aktører. Altså i helsevesen, i skolesammenheng. Det er det det handler om. Det samme gjaldt jo Thatcher, som representerer konservative parti i Storbritannia. Det som kanskje er mest kjent for henne, er jo da den statlige gruveindustrien. Da, den ble da de samme hva si, kutt i, og at de måtte drive etter fortjeneste og ikke bare skape arbeidsplasser. Det skapte jo en lang konflikt gjennom hele tiåret med mye streiker og uroligheter i Storbritannia. I Norge så kaller vi det høyrebølgen, altså på 80-tallet. Og det første kan si, tilløp til sånn nyliberalistisk tenkning, det kom med dette litt rare partiet, Anders Langes Parti for sterk nedsettelse av skatter, avgifter og offentlige inngrep i 1973. Fra 1977 så tar det navnet Fremskrittspartiet, som dere sikkert kjenner til. Men sånn i praksis så må vi si at det er jo da Kåre Willoch og Høyre, enten aleine eller i koalisjon, som fører kan si, en sånn type nyliberalistisk politikk. Det handler om er kan si, liberalisering av markedet. En avregulering, altså vekk med monopoler. Og en privatisering. Og det her gjorde seg liksom gjeldende da helt sånn konkret med hva si, oppheving av ulike statlige reguleringer og monopoler. F.eks. det med boligmarkedet, som da som var regulert, blir nå frislept. Det har jo skapt enorme kan si, boligpriser etter hvert, da. Men det handla også om at du skulle privatisere eller konkurrere, i hvert fall på lik linje, da, i kraftbransjen. Telemonopolet ble oppheva, og at NRK nå ble altså møtte konkurranse av kommersielle aktører. Jeg hadde den gleden å treffe Kari Lok i forbindelse med et sånt lærekurs på Stortinget, og da spurte jeg han faktisk om Høyre da, på 80-tallet kopierte Reagan og Thatcher. Da sa han at det var ikke noe sånn blåkopi. Det var for så vidt tilpassa norske forhold, da. For det norske kan si, samfunnet er veldig annerledes enn England og Storbritannia. Sånn at, men det var noe av de samme kan si, virkemidlene, sånn større krav til kan si, drift og lønnsomhet ved statlige bedrifter. Sånn at det her var startskuddet for på sett og vis konkurranseutsette statlige bedrifter, og for så vidt også delprivatisere statlige bedrifter. Et eksempel jeg har fra Kongsberg, er jo da Kongsberg Våpenfabrikk, som da var en helstatlig bedrift, som går konkurs, men som på en måte starter opp på nytt, men da med
statlig eierskap, men ikke 100%. Men helt andre betingelser da for den bedriften fremover. Denne nyliberalistiske politikken da, det var jo på en måte et markert brudd med, og kanskje et nødvendig brudd også, da, med denne veldig planmessige økonomien som på en måte preget Norge etter krigstida. Men på den andre siden så skjedde det i første omgang da, så ble det på en måte et svært friere marked, og det var også et forbruk som på en måte steg betraktelig, og det her var basert på lån. Sånn at bankene hadde kanskje ikke full kontroll på det de lånte ut. Så det som skjedde mot slutten av 80-tallet var at vi fikk den største bankkrisen siden mellomkrigstida. Dette ble veldig utslagsgivende for boliglånene. Man snakker om boliglånsrenter da, opp i 16%. Og det er klart det her knekker jo en del familier som da kanskje har lånt litt for mye og som ikke klarer da rentestigningen. Men det handler også om en stigende arbeidsledighet som vi ser ved inngangen til 1990-tallet og som for så vidt ikke snur før 1992. Så da kan man stille seg spørsmålet, liksom, hva er best, den økonomiske veksten, eller for så vidt miljøhensyn, og i den veksten, hvordan skal overskuddet fordeles? Det er på en måte et spørsmål vi stiller oss hele tiden. Her ser dere en figur da, fra SSB, som er da bruttonasjonalprodukt i kroner per innbygger. Og dere ser jo det at selv altså fra 1970 da, så er jo en sammenhengende opptur, uavhengig egentlig av økonomiske kriser. Men den forteller oss på en måte, egentlig ikke så, den forteller oss mye, men den forteller oss ikke så mye om fordelingen. For selv om veksten har vært formidabel, så har det kanskje vært et politisk ønske da lenge å kan si, fordele denne veksten på flest mulig. Og det er kanskje det vi ser liksom, tegnene på i dag. Da. At, en ting er at vi har en jevn og god økonomisk vekst, men hvem er det som tar del i dette, da, i denne veksten? Så vi kan kanskje trygt si at når vi nærmer oss år 2000 så, og ser på en måte etterkrigstida under ett, så har vi gått på en måte delvis fra det å skape en trygghet for alle til å i større grad ønske frihet for enkeltindividet. Og i realiteten så ligger politikken da, som føres i Norge da, det er i hvert fall etter mitt skjønn, altså mellom det som kalles sosialliberalisme og sosialdemokrati. Og jeg vil jo si at uansett hvilken regjering som styrer i hovedsak, så er det sånn at det er en, på sett og vis en sammensmelting her. Altså det er jo i dette spennende vi får den politikken vi har da. Og ikke bare det at Høyre går for en mer kan si, liberalistisk politikk, så vil jeg også si at alle sosialdemokratiske regjeringer har egentlig fortsatt denne tanken. Og de nyliberalistiske tenkningen, det spiller en betydelig rolle i økonomien. Og Gro Harlem Brundtland, som da representerer Arbeiderpartiet og styrte lenge i Norge, også under hennes regjering og andre arbeiderpartiregjeringer, så virker det som at det er liksom økt produktivitet og markedstilpasning er viktigere enn fordelingen.
Det er det som skaper veksten, da. Og en ting som kanskje er liksom litt særnorskt, eller nordisk i hvert fall, det er jo at til tross for kan si, mer borgerlige regjeringer, så er det ikke sånn at kan si, de ledende regjeringspartiene i etterkrigstida, da, Høyre og Arbeiderpartiet, de har ikke kuttet i sosiale støtteordninger som Storbritannia og USA gjorde da, og gjør. Det er klart det er kostbart å opprettholde velferdsstaten, men i Norge så har man faktisk investert, og det er politisk vilje til å opprettholde velferdsstaten slik den er. Men kanskje det som er vårt unntak er at vi har også kan si, en stor buffer i inntektene som kommer fra olje og gass. Da er det på tide å tenke litt over og se det litt store bildet. Hvis man ser etterkrigstida under ett, så er det jo for så vidt sånn at vi har hatt en sterk økning i BNP, og det hele norske befolkningen har på sett og vis nytt godt av denne veksten. Men denne veksten har jo sin pris. Den går utover miljøet og kan si, tradisjonelle næringer, for eksempel samenes reindrift. Og da vil jeg spørre deg, fordi det ene er hva er det økonomiske fundamentet, det andre er da hvordan kan vi ta vare på det andre. Og det er ikke alltid like lett, og det er heller ikke svart-hvitt. Og jeg tenker at du bør tenke over, er du villig til å begrense dine velferdsgoder og endre forbruket ditt til fordel for altså, lokalmiljø, da snakker jeg om type forurensning og sånt nå, generelt klima og urfolks rettigheter.